Kommunens arbeider med vannforsyningen foregår nå under høytrykk. Nye vannledninger legges, gamle repareres. Sikkerhetsventilene som binder rørene sammen veier 5 tonn. I diameter er de 80 centimeter. Ledningene går fra Maridalsvannet til vannreservoaret på Furulund og spres derifra utover byen. Oslo. Som ny direktør for Nasjonalgalleriet er utnevnt professor Søren Ondsaker. Oslo. I tilslutning til den norske legion har det meldt seg over 1000 kvinner som i disse dager er i full gang med å forberede seg til sine krevende oppgaver. En del av dem er rykket inn ved siden av legionens samlekaserne, hvor de yter viktig hjelp under oppsetning av de nye bataljoner. Oslo. På grunn av de ekstraordinære forhold i Nord-Norge, som jo lever like innpå krigsbegivenhetene, reiste 12 norske sykepleiersker nordover for å hjelpe til hvor hjelpen er mest påkrevet. Åmot, Modum. På Buskerud landbruksskole er man for alvor gått i gang med lauingen. 12 000 lauvkjær skal i hus, og arbeidet går med liv og lyst. Det er aspetrær som felles. Aspetømmeret brukes til fyrstikkfabrikasjon. Modum. Barkflekking. Til fremstilling av garvsyre trenges store mengder av bark. Helgeland, Nordland.
I Fipplingdal har staten utparsellert 150 bruk av 500 mål. Arbeidstjenesten har påtatt seg å bygge vei til dalen og har en leir der oppe. Fossen skal gi de nye brukene lys og kraft. Foreløpig har arbeidstjenesten et provisorisk sagbruk der. Arbeidstjenesten bygger hus og bryter ny idrettsplass. Oslo. Som ledd i kampen mot bolsjevismen har statsråd Lunde holdt en stor tale på Youngstorget. Vi bringer her et utdrag av talen. Og det er nå det norske folket må være med, dersom det skal få en avgjørende innflytelse på utviklingen. Men når det som er skjedd i de siste dagene, det skulle da være tilstrekkelig til å åpne øynene for det norske folket. Det må da nå være klart for enhver hva det hele dreier seg om. Alle tiders største kamp mellom to livssyn, to ideer. Den europeiske kulturs kamp mot den jødiske bolsjevisme og det røde veldet. Nå må det være klart for ethvert menneske at vi er inne i et stort tidsskifte, og at vi er nødt til å ta standpunkt i denne store kampen på liv og død mellom nordisk kultur på den ene siden og den røde bolsjevismen på den andre siden. Det er også de samme folkene som hadde makten i Norge da krigen brøt ut, som lovet bort Nord-Norge til Sovjetveldet. Ta jorden fra bøndene og gjør dem til kollektivbruk, slik at bøndene kan gå der som slaver på sin egen jord. Det skal være så meget mer praktisk, sier bolsjevikene. Men Nasjonal Samling går den motsatte vei. Styrk bondens stilling og frigjør bøndene fra kapitalismens kvelertak, sier Nasjonal Samling. I dag står det ikke bare om Finland, det står om hele Norden. I dag har du anledning til igjen å yte et offer for Finlands, og derved også for ditt eget folks frihet og fremtid.